¡Yo! ¡Juan Andrés! ¡Yo! ¡Yo! ¡Let's go! Yo folkens, velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så spiller vi med Ask igjen. Jeg vet at forrige Fortnite-video også var med Ask, men jeg og Ask hitter crazy games nå, så jeg kan ikke gjøre noe annet enn å legge dem ut. Dette et game med masse, masse kills, og muligens et win. Så ja, kos dere med videoen, og husk å like. Åh, jeg fikk en så dårlig. Nei, jeg hoppet ut alt for sent. Jeg landet for sent. Jeg landet liksom når jeg var rett over. Jeg tar den her i hvert fall. Det kommer til, ja. Dead? Åh, fy faen, jeg var dritredd. Dead? Jeg drept tre folk. Åh, tusen takk. Her, du kan få en burst. Gi meg den. Takk. Yo, jeg drept tre folk der. Nei, hæ? Bare to? Hæ? Andreas, du vet han som var der, ja? Vi finner ikke han enig. Plutselig så får jeg et kill. Hva skjer? Jeg er low. Ok, kom til meg, så skal vi heal opp. Nei, men jeg kan ikke gå, for da er jeg one hit, så... Ok, jeg kommer til deg, da. Jeg tar 19. Jeg ser deg. Skal jeg sjokke over til han? Og prøve å... Ikke... Jeg gjør det, faktisk. Ok, det to folk! Den kommer til meg, så du kan ta den. 1 HP! 1 HP på en hvite! 1 HP på en hvite! Hvor er han? Hvor er han? Jeg har ikke... Dead! Jeg drept han ene. Ok, jeg sjokker ut av han andre. Jeg har ikke Mats. Jeg har ikke Mats, og... Hit av 28. Åh, han er 1 HP! Drep han før han drept meg! Deilig. Dead! Kom inn her! Jeg hører deg. Ok, det er en fyr nedi der. Andreas. Hvor? Han drepte en kylling. Nedi her, jeg så at det var noen som drepte en kylling. Jeg shockwavet han. Ja. Boom! Nå er jeg rett oppe han. Jeg så at det var noe som var i hvert fall borte her en plass. Ja, han er her. Åh! Hjelp! Ja. Jeg ser han er rett her. Deilig. Ok, teammaten er her. Åh, han burde her, Andreas! Jeg vet! Jeg har ikke noe... Han er 1 HP! 1 HP! Ja. Dead. Jeg har ikke noe... Mats, så hva jeg får? Åh, du er nok. Har du noe Mats? Jeg har ikke noe mye. Vi får bare farme. Fyrmark, jeg skal ha han! Han er her! Jeg kommer, Hit han 29! Han er 1 HP! Dead. Victory crown! Han har vært krone. Ja, jeg så det. Ok, det er en duo her. Jeg trenger litt... Jeg kommer. Hjelp. Jeg prøver å komme meg så dit så fort som mulig, men du dro kjempelangt. Let's go! Jeg drept alle. Ser? Jeg har 6 kills, ja. Var det en til victory crown der, eller? Andreas! Tror ikke. Andreas. Ja. Vil du ha en gave av meg? Ok, det er folk i stormen. Er det? Ja. Han er rett her. Dead. Herregud, du er på en killstreak, du. Ja, jeg vet, ass. Her er en bil. Skal du ta bilen? Ja, ass. Skal jeg kjøre til deg? Kjør ned her, ja. Ja, jeg kommer, Nå må vi finne medkit, i hvert fall, ja. Tar du å filme? Ja, det gjør jeg. Det er copyright. Faen. La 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 la. No copyright, no copyright. Vi har laget sangen, lalalala. Åh, det er folk rett her. Jeg kan sikkert snipe han. Ut. Åh, 33 headshot. Dead! Andreas, pass på siden! Over oss! Han er om 1 HP. Dead! Andreas, over oss! Ja! Over oss? Vi er bak oss her! Ja, da, jeg ser han ikke. Jeg har drept 3 folk nå. Ok. Jeg må reloade. 32. Han finner ikke meg. Han drar han. Ta kortet mitt bare. Ikke kortet mitt. Det er rett der. Jeg kan ikke gjøre noe, ass. Ok, jeg dø. Ja.
level 19, jeg skjønner ikke hvordan. Er null match. Jeg hater å ikke ha en match. Same. Kjør vekk, bare kjør vekk uten meg. Bare kjør, kjør, kjør. Ok. Drit i meg, Andreas. Bare gå over det for deg selv. Takk, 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 takk. Jeg har 10 kills. Har du victory crown? Ja, jeg har victory crown. Ja, jeg får ikke. Hvis du vinner noe, så får ikke jeg det. Hvor mange kills har du? 10. 10? Ja. 12 har jeg. Da har vi 12, da. Ja, du har 12, ja. Jeg har 12. Det er sjukt. Og du har 10? 22, da. 22, og det er mer enn 10 folk igjen. Det er deilig. Vent, vi kan faktisk klare det. Vi har 12 til sammen. Hvis du dreper 10... Nei, hvis du dreper 10 nå. Det er mulig at jeg gjør det. Hvis du bare dreper... At det er 3 blir drept av noen andre, og så dreper du resten av deg til deg selv. Da tror jeg det kommer til å klare det, ja. Altså, jeg tåler jo ikke litt fall damage engang nå. Der kortet mitt ut. Ja. Du må... Gå dit bort her, og så finne ut medikit. Jeg skal det, men akkurat nå er faktisk Mats viktigere. Du kan ikke være åpne. Nei, men akkurat nå er Mats viktigere, altså. Ja. Du må ta tanksen, det irriterer folk. Ja, og så er du kjempe, du er trygg inn. Ta... Det orker jeg ikke. Åh, yes! Gi meg noe bra. Jeg tar det der. Ja, du fikk ikke noe medikit, da. Badges! Oh. Du gikk der folk ser deg best, for å hile. Yes. Det er fordi jeg kunne ikke bygge i trappene. Ok, jeg må kjappe meg etterpå, ass. Til ringen. Ok, ja. Okay. Ta kanon eller biler. Jeg vil ha tatt biler. Hvor er minisånd? Minisånd, ja, men der, med trappa. Ta biler, kjapp! Åh. Du kunne ha tatt en til bandage, du vet det, ja. Jeg bryr meg ikke, altså. Det tror jeg er en person. Det var det. Som var skjøtt ut av en kanjon. Det er en person oppå der. Oppå fjellet. Ja. Prøv å komme deg opp til den. Jeg kan snipe han herfra. Gjør det. Hvis han piker. Så hodet hans. Duo mot meg. Der. Bitch! Go to sleep! Og så finisher! Det klarer jeg ikke. Åh. Ok, jeg er midt i sirkelen, altså det er jo perfekt. Jeg kan bare chille opp i konen her. Ja, bare hvis du tør å drepe den der, så chiller du. Basesverd, faen! What the f***? Han har heavy sniper. Han healer. Nå er det just Boba Fett. Nå er det Boba Fett igjen, Andreas. Ok, han hadde launchpad. Andreas, du kommer en til duo nå på. Jeg vet, men nå har jeg launchpad. Jeg har 2 launchpads. Men jeg skal ikke bruke noe for at jeg er midt i sirkelen. Nei, jeg kommer til duo på her nå. Ja. Kom deg ut av boksen her, derfor. Der, ja. Bra. Kom deg dit der. Jeg ser ut som om du har dødd noen. Sjekk om det er noen mats. Herregud, de jager deg, Chris. Sett ut, Rorspett! Åh, du. Nei. Fortsett sånn. Hvorfor har de ikke noen andre? Åh, han ikke. Nå er han sluttet. Nei, han sluttet ikke. Jo, han gjorde det. Ja. Det går bra. Men den fighten da, nå må du tørre på den. Kom igjen. På høy plan! Kom igjen, Andreas! Finn! Nå drar han ned.
bro. Jævla pussy. Han gikk ned. Ja! Hva er det, ass? Ja! Ja! Let's go! Tja-la-la-la-la-la! Hei, hei! Deilig! Deilig! Tja-la-la-la-la! Andreas! Hey, Ask, tar du outroen, eller? Altså, men husk på, like and subscribe! Og det her er en helt ny video! En helt annen gang! Peace!